Kulturdrikk legger vi ut på eventyr på jakt etter de deiligste dråpene verden har å by på. Vin, brygg, ildvann og alt annet som er verdt å leske ganen med. Bordeaux. Ja, stoppested. Vi skal videre da. Ja, for denne gangen her så skal vi litt forskjellig. Ja. Vi har laget vår egen vin, Ja. og nå er det siste etappe. Ja, vi skal spise østers, for det liker vi jo. Veldig glad i østers. Rett i nærheten av La Rochelle er et av de kanskje mest undervurderte vinområdene i hele Frankrike. I hvert fall etter min mening. Wow. All right. Av gårde. Vi er tilbake i landet som er opprinnelsen for kultur, og et av våre favorittland, nemlig Frankrike. Og i dag skal vi fullføre en sak som vi begynte på for nesten 2 år siden, og så må vi benytte av disse fantastiske omgivelsene og finne en av Frankrikes beste delikatesser og se hva slags vin passer best til den. Men først skal vi besøke noen gamle, gode venner. Forbered dere på et skikkelig eventyr. Vi er i Gascogne, sørvest i Frankrike, og her har vi vært før, Finn Erik. You better believe it. Altså, se på dette. Dette er inngangen til Disney World. Vin Disney World. Ja, Vin Disney World. Ja, og her bor jo da familien Grassa, Remy og Amin. Ja. Eller bedre kjent som Domaine de Tariquet. Ja. En av de mest selgende vinene i Norge. Ja, det er jo en av de mest selgende og bedre vinene. Og heldigvis for oss så gikk Tour de France ganske ofte forbi her, noe som går oss en god anledning til å komme og besøke dem, se hvordan de lager vinene sine. Ja. Men før vi går noe videre, så tenker jeg at vi må se første gang vi møter Tariquet. Det gjør vi, vet du. Så går vi inn. Ja. Jeg trenger jo ikke å fortelle det en gang til. Nei, godt poeng, godt poeng. Historien til denne familien begynner med Pierre Artaud, som på slutten av 1800-tallet tar med seg 2 bjørner til USA for å livnære seg som bjørnetemmer på sirkusene der borte. To bjørner der, altså. Så, i 1912, 100 år siden i år, hadde Pierre samlet seg nok penger til å kjøpe denne fantastiske eiendommen her, som han hadde falt helt plass for. Sammen med sønnen sin så startet de produksjonen av Armagnac. Armagnac er en form for konjakk som er basert på destillert hvitvin. Og hvitvinen familien brukte for å destillere sin Armagnac, den produserte de selv. Armagnac skal lagres, og det skal lagres lenge, og det er kostbart. Så, for å finansiere dette, fant familien ut at de ville begynne å selge hvitvin som de bruker for å destillere Armagnacen. Og i 1982 så den første flasken med hvitvin klar for salg. Og dette er altså hvitvinen som har vært Norges mest populære i mange år nå. Domaine de Tariquet. Så flott det er altså. Du må komme frem her, Finn Erik. Yes. Det er deilig å være her, ha? Ja, fantastisk. Vi reiser jo alltid så å si på våren, så vi fikk jo aldri være med på høsten, og det er jo på høsten det spennende skjer. Så det var jo ganske naturlig å kunne spørre Tariquet da, at om vi kunne komme og se på når de høster. Ja, og det
Det første gang jeg har vært med på innhøsting. Ja, Og det er jo så helt langt. religiøs greie, og da hadde vi jo bestemt oss for å gjøre det her da. Ja. Akkurat her. Ja. Og på en måte siden vi skulle kunne være her både da på høsten og på sommeren, så har vi liksom sånne geniale der. Vi finner samme vinkel, så et halvt år imellom. Du, det kommer jeg baki der. Jeg får se. Det er få ting vi i kultur liker bedre enn å komme til nydelige vingårder som denne til Tariké for å lage vinsaker. Men det er én ting vi aldri får være med på, nemlig innhøstning. For vi lager jo sakene våre på våren. Men i dag skal vi gjøre noe med det. Hei. Hei. Vi har tatt et steg tilbake til oktober og se på dette fantastiske fyrverkeriet av nydelige høstfarger. Og det at det er høst betyr du, en ting. Sett noen penger på at Leicester skal vinne Premier League. Det skal jeg huske. Høstfarger betyr også at druene de er klare til å høstes. Good to see you again. Always a pleasure. So are the grapes good? The grapes are very good and we are very happy this year. How do you know when the grapes are ready to harvest? First, the analyzed. We see Okay. how much sugar and acidity is in the grapes. But for this kind of harvest, it's a late harvest, and it's always important to taste the grapes and to see if it's well balanced. What are you tasting for when you know? For us, it's a general balance of the product and to imagine what it can give when you have finished your vinification. But it's also important to taste the skin, Okay. because we make a lot of skin maceration to Okay. extract aromas, and the skin have to taste also very good. Det er jo små druer, men de er veldig søte og ganske intense. Very sweet and intense, aren't they? We will add some carbonic ice inside. All this is done to protect from the oxidation of the grapes. Okay. You see the CO2, Yep. it's heavier than the air, so when you add it to the harvest, you will avoid that the air enter in contact with your harvest. You get a maximum of aromas preserved. And you see when the harvest arrives, the juice is quite clear. Yeah. It mustn't, if it become brown, it's like the apple you cut, Right, you know? right. The grapes arrive. Yes, the grapes arrive and we will empty the tank here to transfer the harvest to the press. Very fascinating. Yeah. You do not have any oxidation. The juice is always green, the grapes stay green, and that's very important. Here Wow. you can taste the fresh juice. So this will become a white wine? Yes. Wow. Now it's grape juice. Yes, it's grape juice, and you can smell the freshness and the acidity which is present into this wine. It tastes wonderful. Oh, beautiful. Will the wine be tasting like this also? Yes, you will find it back Uh-huh. into the wine if you have a good memory of the taste. We can't, of course, drink the wine, so maybe we can taste last year's wine? Yes, with pleasure. Here we have 2014. Nydelig. En veldig delikate sødme som blir perfekt balansert med syrligheten. And the acidity really balances the wine. Thank you so much. Skål. With pleasure. Skål. Ja, det var kult.
utrolig fett. Hva var gøyest med det? For meg da, som har studert et år kjemi og liker litt sånn kjemiske ting, så var det at de bruker tørrisen på den måten her. Det synes jeg var helt fantastisk fascinerende. Ja, altså de heiv tørris over når de høstet det? Ja, for å stoppe oksideringen, stoppe det. For med en gang du plukker druer av, eller tar et eple av, så begynner det å dø. Altså, nå er du i gang nå. Nå dreper du druer her, det er druemorderen. Ja. Men du, dette her kunne jo ha sluttet her, Ja. eller kunne ha sluttet med den saken. Ja. Men det gjorde det ikke. nei. For etter en lang dag i vinåkeren så skal han jo feire at druene kom i hus. Og det var her det skjedde. Ja. For vi hadde jo ikke planer om at vi skulle lage en vin. Nei. Vi skulle bare se og få være med på selve høstinga. Det hadde vi aldri gjort før. Nei. Men så skjer jo det som av og til skjer, når man på en måte har lyst i lag, det ble godt Og med med drikke. gode venner. Med gode venner, selvfølgelig. Så begynte det å komme mer eller mindre gode ideer. Det ble senere på kvelden, ideene ble større og større, og plutselig så kom det et forslag på bordet. En av gutta sa, du, skal vi ikke ta og vinifisere det dere høster nå for seg selv, lagre det i egne tønner, og plutselig vi satt der og Hæ? Ja, alt virket som en god idé da. Ja, men altså, vi tenkte jo der vi satt, tenkte vi, dette blir en sånn fyllerør som ikke blir noe ut av. Så når de kom dagen etterpå og sa at jo, dette skal vi gjøre, så var gleden desto større. Vinen som vi var med å høste i går, vil alltid ha en helt spesiell plass i våre hjerter. Og her ligger han faktisk. På denne tønna er resultatet, fruktene av vårt arbeid. Og det skal bli en helt egen kulturvin. Og om noen måneder skal du gi flasker, så må du få lov til å ligge litt til. Og så er det klart for markedet, for folket. Eller skal vi ta og drikke alt selv? Det får vi se. Men en av betingelsene for dette her var at dere skal selv komme ned og sette på etiketter. Ja, og derfor er vi her nå. Nå skal vi lime på etikettene For hånd. for hånd, for det er det en jo gjør. Og så skal vi se hvordan det ser ut når du har late harvested sweet wine. Ok, all right. Men Fantastisk. let's get to work. Ja, Ok. vi blir ferdige. Ja. Here we are, John. So, as promised, we have the bottles. Ja. This is regular. The regular 75 centiliters. Here you have the Magnum and the double Magnum. 3 liters. Vanligvis så kommer søtvin i sånne Små små flasker, og det er en grunn til det, for du kan ikke drikke så mye av det. Nå drikker du en dobbel Magnum med søtvin! And now, it's your job to label everything. Ok. Ja. Heldigvis gikk vi for dobbel magnum, så det er ikke så mange. Så får bare sette i gang nå. So, how do we do this? Nede i vann. Er du klar? Ja. Jeg hadde ikke trodd vi skulle gjøre dette her på ordentlig. Jeg trodde ikke det. Nei, det pleier å være juks. Hvis ikke vi får opp farta, så blir det aldri lunsj på oss. Dette er skjønnhet, ikke feil. De med feil på, kjære seere, de finner ikke. Nei, må du slutte. Ikke sånn det. Hjem til norske folk. Og hvis dere tenker at dette er litt mye søtvin, så ikke tenk på det. Bare tenk på at dette er for storfamilier. Kom barne, nå går vi hjem. Vi takker for oss og setter kursen nordover mot Loardalen. Et område som spesialiserer seg på en vin med navn Muscadet sur Lie. En fantastisk matvin og et av de beste kjøpene du kan gjøre på polet i dag. Meg og Finn-Erik har vært heldige å få reise i hele Frankrike og dekt hele kysten fra Calais i nord til Biarritz i sør. Og når vi er på kysten, så må vi alltid bestille østers når vi er på restaurant. Og til østersen serverer de alltid Muscadet sur Lie, for det skal være en god kombinasjon. Og det kan vi skrive under på. Det er helt himmelsk. Men hva for det egentlig?
innhøstinga 2017. Herregud, det er en ganske annen type innhøsting enn det vi så hos Tariq. Ja, det er det virkelig. Og, ja, hva synes du da? Du er jo egentlig opptatt av det, liksom det gammeldagse og det tradisjonelle. Ja, jeg synes dette her er en del av opplevelsen rundt vin. Vinmakinga er for meg en sånn romantisk greie. Derfor jeg aldri kjøper kartong, jeg kjøper flasker, for jeg vil åpne den korka. Og jeg vil liksom kjenne det arbeidet som folk har gjort her. Vi mennesker har alltid utviklet oss, alltid sett på hvordan vi kan bli bedre og mer effektive. Det er det som gjør oss til mennesker. Og den vitenskapelige metoden som vi så i Tariq, det er med på å beholde en del av friskheten og renheten til vinen. Så er det noe som vitenskapen tar med seg videre da, og gir til vinen. Og det synes jeg er bra. Here it's really the country of Muscadet. We have 35 hectares of Melon de Bourgogne, which is the main grape for Muscadet. This grape is like a cousin of Chardonnay. How does it look like? It's not a big grape, it's a very tough grape. Every time we get the oysters, we get a bottle of Muscadet Sully with the oysters, and it's the perfect match. Why? We are just 50 kilometers far from the ocean, so imagine the wind brings the iodine, wind brings all the spirit of the ocean. Muscadet is a light, fresh wine from the north of France, so we have this fine acidity which can combine very well with the oysters. Så her er altså pressa i gang. Dette er en såkalt pneumatisk pressa, og det betyr at inni er det en slags ballong som blåser seg opp, og så presser den ut druene, sånn at jusen da samler seg nedover her, og så ser vi under, her ligger jusen. Når det er nok jus, så startes en pumpe rett her, som tar jusen med denne slangen her. Her skal jusen få hvile. Så går den i sånne store, flotte tanker som er under bakken, som dette her er. Og her skal vinen få lov til å være i flere år. Og det som er unikt og spennende med vin herifra området, er at her gjør de et spesielt poeng med å la vinen være på noe vi kaller for surli. Og hva er surli? Jo, når gjæren omformer sukkeret til alkohol, så dannes et avfallsstoff. Det er noe som senkes i bånd, ligger i bånd på tanken. Vanligvis så stikker du om, altså du tar vinen fra dette fatet over til et annet fat, sånn at det ikke er noe kontakt med denne gjæren. Men her lar de det være kontakt mellom vinen og den gjæren, for det gir den en egen og helt spesiell karakter, en slags fylde til vinen. Her er vi inne på smaking, og Sjekk, og snakk om surli, du husker det. Her har du lien. Det er veldig tydelig. Ja, det gjær. Avfall, gjærrester. Kult! Og sitrus. Melon, kanskje? Friske, god syre. Den krever litt. Den er ikke... Men i det at han krever litt, altså, så dette her er... dette er noen, jeg kjenner dette kan være en veldig god matvin. Ja, sant. Helt enig. Det er så mye på slutten her som ligger igjen i munnen, og det trenger liksom noe motstand. Ja, akkurat. Men du har reklamert fra Østersen, opp og ned. Hvor er Østersen? Nei, men vi må ta oss og gjøre sånn. Vi har beveget oss vestover til den lille byen Gujan-Mestras, som ligger rett sør for Bordeaux, her på kysten. Og i dag skal vi ut på havet for å hente opp østers. Disse to ikoniske hyttene her ble bygd av fiskere, så de kunne ha en plass å hvile seg mellom sjøslagene.
I dag blir de stort sett bare brukt av lokalbefolkningen. Vi er i fantastiske Bassin de Arcachon, eller Arcachon-bukta som vi vil sagt i Norge. Dette er perfekt for østers. Vannet her er nitrogenrikt, så det er perfekt spesielt for små østers. Så her setter de ut bitte små østers og lar de være de 10 første månedene av livet sitt. Og så setter de inn noen små påser og tar de med seg ut forbi bukta der vannet er litt kaldere. Og der skal de være i minst 4 år før de er klar for å spise. Ja, så her, Finn Erik, har vi fått østers til å komme frem og være med å spise. Size-forskjell. En kjempeøsters og en bitte liten. Jeg er jo så petit. Feiging. Det er som å ta og svømme av gårde i havet med åpen kjeft. Det var den i største laget. Jeg synes det er hage. Største laget. Jeg sliter litt. Jeg synes du er flink der. Der kommer han her. Den første østersen er alltid litt tricky. Derfor jeg tok den lille. Den største så litt stor ut. Den var svære. Og så er det da vin. Så er det vin. Den har vi sett fargen, det er nydelig, alt det der. Og nå skal vi se hva det gjør med smaken med allerede i munnen, som jo er deilig allerede. Så hvis det er perfekt, så vil det gjøre østersen bedre, og vinen vil bli bedre. Det er helt sinnssykt. Det er helt sinnssykt. Det er den gode østersfølelsen, den blir liggende i munnen, samtidig som at det kommer en sitrus-solaktige følelse fra vinen som blir liggende igjen. Nei, du har ikke levd før du har spist østers. Hørte dere det? Det er sånn, hvis de ikke liker østers, så vil jeg tippe at dette fungerer veldig bra til blåskjell. Ja, en sjømating selvfølgelig. Blåskjell er jo... Vil du si at Muscadet-Sully er en god sjømatvin generelt? Ja, det vil jeg. Ja. Mye. Og så ikke minst at den er knallfortsatt billig på polet. Ja, kjempebillig. Jeg vil påstå faktisk at det er et av de beste kjøpene du kan gjøre. Ja.